Eine Episode zum Ich willkommen Leute, Paul, back to game for day. So kommen wir her und finden noch ein Sofa på. Und so muss man den Weg hin, von da kann man sehen, dass Solen geht ned. Und da kann man sehen, dass Solen geht upp igen. Und her habe ich satt i gang med, und der ist Sengen mi. Satt i gang med lagen flere Stone Bricks, und grunden enkel. Det som dere egentlig skulle vært på, hvis det ikke var for jeg mistet lyden, det var at her har jeg lagt en oppgang til kjelleren i det huset. Og der der en stige opp i det huset, og det huset har fått vinduer, og det huset har fått trapp. Og jeg har gravt vekk en masse med greier her, og det blir ganske ok etter hvert. Så her har vi huset på toppen. Det har fått en crafting table, og ikke minst, det har fått en kjeller. Og for at den kjelleren skal kunne brukes noe, så må jeg gå ned og hente noe. Se, så lett å komme ned nå da. Hele dette digre slottet består av kommunikasjon mellom etasjer. Det en 44 der veldig bra, og 45 der veldig bra. Her kommer det til å bli masse stone bricks, og masse stone bricks, og da gjør vi slik. Det var den, og den må stå der, og så sånn. Hallo. Så var det dia, og den må stå der. Og så sånn, og så det dia, det skal bli masse stone bricks her. 64 pluss 5 har vi nå, så har vi noe stone, og så har vi der oppe 64. Vi tar de 64 ned, og de 5 opp, og så hiver vi den gule blomsten, og så kommer den gule blomsten tilbake igjen. Det var en vintergul blomst, og nå skal vi finne enda en måte å komme oss opp derpå. Som om det var en... Her skal vi ha... Her skal vi ha kjeller. Dette kjeller, skjønner du. Nå ble det ordentlig kjeller. Se! Og så her må vi grave for å få ordentlig kjeller, så da blir det ikke helt likt på begge sider. Men her det jo så mye allerede, jeg kan ikke se bort ifra det. Sånn, og sånn, og så 44, som det heter. Kom igjen. Datt ned. Datt ned trappen. Det veldig dårlig sikret arbeidsplass. Dette, når du kan dette ned trapper, så ikke den godt nok sikker. Så må man ha en kjellervegg bort her. Så må man antagelig ha en dobbel kjellerdør, for jeg har nemlig to dører. Det bare spørsmålet om det blir noe midt da. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nei, det gjør det ikke. Jeg kan bare bruke den ene kjellerdøren. Her må det være kjellerdør. Og så må det være kjellergolv, og der må vi gå og hente noe spruce. Nei, da skal vi hente noe helt annet. Vi skal hente noe dark oak og ha der. Sånn, og så skal vi ha fakler og greier. Og den veggen der, den skal vi komme tilbake til når vi har overskudd til det. Har vi går og bær på de? Nei, de vel nede her, de. Nede igjen for å finne to ting. Dark wood, dark oak, dark oak, dark oak, ikke dark wood. Dark oak is here. Så kan vi ta stigene tilbake. Så kan vi hive blomsten igjen. Dark oak og en ting til hva jeg skulle ha. Dør.
den døren sin. Sånn, og så eple opp der. Bytte eple i dør. Så springer vi opp den rette veien som er her, med lys og all slags, opp sånn, og så skal døren lages fra utsiden, og den tar vi etter at vi har lagt golv. Sånn. Så legger vi golv her. Tenk på det, du. Det hadde dere ikke tenkt. At dere noensinne skulle få være med på. At jeg skulle legge golv her. Og den hakken, den er i ferd med å ta kvelden. Vi skal hogge vekk litt grann her. Sånn. Så har jeg jo egentlig gjort så mye. Det var bare det at lyden forsvant. For den. Jeg lurer på om lyden er der nå. For jeg trodde jeg hadde lyd på den forrige år. Mikrofonen lyser blått. Det er en veldig godt tegn for. Det betyr at den i hvert fall er på. Men det hjelper jo ingenting. Vent litt, skal vi ta og sette opp Skype? Skal vi se her om det er... Nei, det var... Det var noe helt annet. Back to game. Det gikk kjærne å se. Ok, fint det. Den ruller i hvert fall. Og da får jeg for meg at ikke vi har lyd på denne heller. Så da må vi avslutte ganske kvikt i tilfelle jeg ikke har lyd. Men her var det flott. Skal vi se. Nå går vi ned og kikker på kjelleren. En kjeller med nedgang. Sånn gjør vi. Kjeller med trapp og alt. Dette kan vi si takk for i dag, for nå har vi gjort så veldig, veldig mye, og noe off-cam. Ha det bra.